Kjære ungdom mot rasisme. Gratulerer så mye med oppstarten. Dere representerer nå en viktig stemme for toleranse og for mangfold. Vi skulle gjerne vært med dere i Oslo-helgen, men befinner oss for øyeblikket i Stavanger på vår egen vinterkonferanse. Europeisk ungdom, vi tror på et samfunn der alle, uavhengig av opprinnelse og bakgrunn, har plass til å delta. Det er ikke lenge siden tusenvis av europeere ble forfulgt på bakgrunn av sin etnisitet. Europa har kommet langt, men det er fortsatt mange som opplever å bli dømt, diskriminert og tilsidesatt på bakgrunn av sin etnisitet. Vi tror at økt toleranse avhenger at vi klarer å bygge broer og klarer å bygge ned barrierer mellom folk og land. Menneskemøter gjør at hat og fordommer forsvinner. I dag så har jeg bursdag. Og mitt bursdagsønske, det er en verden forent i mangfold. Og ja, dere hørte riktig. Vi tror og vet også at verden er større enn EU og Europa. Vi ønsker oss et samfunn der det ikke spiller noen rolle hvor du kommer fra, men det som betyr noe er hvem du er. Vi ønsker dere lykke til videre med årsmøtet og den viktige oppgaven dere er i ferd med å begi dere ut på. Vi ser frem til å samarbeide med dere. Stå på, delta i debattene og møt folk der de samles. Kampen mot rasisme krever at vi aldri gir opp. Tusen takk for meg.